Nå er endelig dagen kommet. Vi skal tildele 4 nye sentre for fremragende utdanning. For å få denne statusen må fagmiljøet være av ypperste klasse og internasjonalt. Vi som jobber med kvalitetsutvikling og internasjonalt samarbeid er derfor veldig glad for å kunne gi denne konvolutten, som inneholder navnet på de 4 nye sentrene, til forsknings- og høyere utdanningsminister Iselin Nybø. Vær så god. Takk! Dette blir spennende. De 4 sentrene som får tildelt SFU-status. Det første som får, det er COAST, som er et konsortium innen maritim utdanning. Universitetet i Sørøst-Norge er vertsinstitusjon, mens Høgskolen på Vestlandet, NTNU Ålesund og Universitetet i Tromsø, Norges arktiske universitet, er samarbeidspartnere. Så skal vi se om det ligger noen flere nedi her. Nummer 2, det er SHE, et senter på det medisinske fakultetet på UiO. Det er et tverrfaglig senter innen helsefagene med fokus på globale perspektiver på utdanning, og at FNs bærekraftsmål blir en del av utdanningen. Nummer 3 som får SFU-status i dag, det er CELL, et senter på juridisk fakultet på Universitetet i Oslo. Et senter som har som mål å endre juristutdanningen i Norge. Og med den tildelingen så har Universitetet i Oslo nå hele 4 sentre for fremragende utdanning. Det siste senteret, det er iEarth, som er et konsortium innen geofag og geovitenskap. Universitetet i Bergen er vertsinstitusjon, mens Universitetet i Oslo, Universitetet i Tromsø, Norges arktiske universitet, og Universitetssenteret på Svalbard er samarbeidspartnere. Da gjenstår det bare å si gratulerer til alle sammen. Jeg kommer til å følge med på dere og se hva som skjer fremover på disse viktige sentrene.